Jeg har vært på byen. Jeg er på vei hjem alene fordi jeg er en senil pike. Eller fordi jeg er stygg. Nå er det folk som ser på meg. Jeg går på rød mann. Ups! Oi, nå kommer en sånn Securitas-bil. Jeg står her alene, vet ikke hvor Markus er. Men det går bra. Jeg klarer meg alene. Kjør! Bla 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 bla. Klær, og jeg er fremdeles ikke ferdig å sortere ut klær jeg ikke skal ha. Jeg har akkurat skrevet til dere på Instagram, men jeg kan si det her også. Noen av disse klærne her skal jeg gi til Fretex, noen skal jeg selge selv, mens jeg har også lyst til å gi det til en eller to av dere. Så hvis du selv, eller om du har en venninne, eller en kompis, eller en person du føler noe ekstra for, som har foreldre som kanskje ikke har verdens beste råd, som kunne tenke seg få en julegave av meg, så kontakt meg på mail. Jeg kommer også til å skrive mailen min i infoboksen. Gjerne en historie rundt det, hvorfor du velger den personen. Så kan vi sammen overraske han eller henne. Ting passer for alle her, så det er bare å si ifra. Nå tenkte jeg skulle fortsette. Det ser ut som et hellhole her. Jeg ser nå hvertfall da, at det er det jeg liker å gå i. Det er mjukisklær. Her har vi jeansene mine, så det er jeg. Ja. Jeg tror jeg skal gå gjennom den her en gang til. Den her er mamma. Her er jeg ferdig, og nå driver jeg med finklærne mine der, og så tenkte jeg at jeg skulle gå over til sokker og undertøy som jeg har nederst der, og så skal jeg gå gjennom disse. Tatt bilde av alt som lå her og puttet det oppi her. Gud, det var mye plagg. Nå er jeg så trøtt. Å, herregud. Hei, folkens. Nå er det lørdag 7. desember, ja, og jeg er på vei til Splay. Jeg skal være gjest på Splay-aksjonen, men først så skal jeg poste litt Thais-greier. Ole Johannes skal nesten på samme sted, så vi går sammen. Jeg skal være gjest på Agnete og Sandra sin sending, og så skal jeg ha under dyna. Under the dean. Under the dean. Jeg la jo ut på privat under dyna med meg og Victor, og den er enda ikke demonetist. Så? Oi, men det er bra. Men jeg frykter at med en gang jeg publiserer den, så blir den gul. Men nå begynner jeg for lite strøm, fordi jeg glemte å lade kameraet mitt. Det er en dårlig YouTube-bit. Vi har sånn 3 minutter på oss. Hei, hei! Hei, hei! Nå er vi live. Altså, vi er jo YouTuber, vi må jo faktisk vise at vi er det. Ja. Nå har jeg og Ole akkurat kommet oss hjem, og vi har fått gløgg. Det var en dame som sto mellom 2 restauranter like borti her som vi bor. Så sier hun sånn, ja, det er jo 2 restauranter her, og de har til sammen da en, hva har du kalt det? Ja, men til et julemarked. Ja. Som er samlet til et julemarked, og vi bare sånn, åja, bare ja, dere har vel vært her på de restaurantene, og jeg bare sånn, nei, vi har bare bodd der i et par måneder, vi har ikke bodd der. Vi har skapet der i 2 år. Bare for å ikke liksom, ja, vi har sett et restaurant, men ikke faen om jeg har gått inn der, det ser kjedelig ut, liksom. Det lukter godt, det ser jo ikke helt god mat, det vet du. Ja, så for ikke få dårlig samvittighet for å få gratis gløgg, så sa vi at vi bare hadde bodd der i et par måneder. Ja, ja, sånn er det. Klokka er nå, hva? 3 eller så? Vi stikker på fest om sånn 4-5 timer, ish. Så som vanlig. Du kjenner deg, jeg, vet du. Ja. We are going to a party together, and we're going to party like animals. Det gikk veldig bra på Splay-aksjonen, forresten. Det var, herregud, for et team. Det var sånn 10 stykker som satt og styrte lyd og lys og kameraer og... Det er ikke noe kød. På Zivo var det jo 4 bak. Men nå må jeg sove. Herregud, jeg har helt glemt å vlogge for dere, men jeg har vært på byen.
Jeg har vært i en bursdag, og nå er jeg på vei hjem. Kjøper meg nudler. Jeg litt klein. Jeg har drukket en del, og er på vei hjem alene, fordi jeg en senil pike. Eller fordi jeg stygg. Nå er det folk som ser på meg. Men det går bra. I don't care, fordi jeg aldri sett de menneskene i mitt liv. Jeg går på Rødmann. Det er ikke bra, det kommer en bil. Ups! Og inne kommer en sånn Securitas-bil. Jeg står her alene, vet ikke hvor Markus er. Men det går bra. Jeg klarer meg alene. Kjør! Jeg klarer meg egentlig ikke så bra alene, men jeg trenger å lære meg det. Ok, jeg vet ikke hvor mye det er jeg kommer til å ta med, fordi det er dritkleint at jeg er full. Fordi jeg pleier ikke å ha med så mye greier når jeg er full. Og når jeg er full, så føler jeg at, jeg snakker normalt. Men jeg gjør jo ikke det. De der er så rart på meg. Men det går bra. Jeg har de vennene jeg har, så det går helt fint. Og folk synes jeg er rart. God morgen, folkens. Eller, klokka er sånn 1:30, og jeg har time hos Vippetammen min i dag. Jeg har ikke vlogget på noen dager, men det er fordi jeg har ikke orket å gjøre det. Så jeg har ikke gjort så mye spennende som er nevneverdig. Men nå skal jeg fylle på de her, fordi fy faen i hele tiden. This is the Vippet lady. Hello, hello. Nå har jeg omsider kommet meg hjem, og damn. Møtt på Tanje. Hun har vært og kjøpt masse julegaver. Hva har jeg kjøpt? Ingen julegaver. Er det ikke flaut? Jo. Har du problemer med magen? Nå så er klokka 18:47, og jeg er på vei til 20-volden. Jeg skal på business-middag med United Screens, som er mitt management. Så skal jeg møte, det er ikke bare jeg da, det er liksom flere fra United Screens, tror jeg. Og så er det da de norske profilene som de har her i Norge. Så det blir sykt nice. Jeg elsker sånne her møter middager, for da får man all den maten man vil ha helt gratis. Så det er veldig digg. Men nå må jeg løpe til bussen. Vi skal spise på 20-volden. Se så fint det er her. Wow. Masse lys og shit. Jeg tror det er her, men jeg er litt usikker. Jeg tør ikke gå inn. Så teit. Ja, hei, hei. Her venter jeg på noen, da. Sånn her er jeg, da. Hils på Ella. Hei! Hun er min manager. Very good. 10 av 10. Er du fornøyd med meg? Du er fantastisk. Thank you. Hvorfor snakker jeg ikke som en gutte på Oslo, eller? Hvorfor her? Hvorfor? Han forstår deg. Han har bodd i Bergen litt, så Skåne i Bergen. Da har jeg kommet meg hjem, og jeg har så vondt i øynene. Jeg får alltid så vondt i øynene etter jeg tar på vipper. Så rød jeg blir. Å, Gud. Har noen satt kokain? Hva skjer i kveld? Det er klokka da. 10:11. Det som har skjedd. Det som har skjedd, har skjedd. Ja. I need some new pair of friends. Kanskje jeg skal ha dette som en tømt nil? Nei, jeg er på strippeklubb. Fy faen, det var så flert. Nei, i dagene dog vipper, så sa Victoria noe gøy. Og så gjorde jeg sånn. Og så bare kom det ut en snørklump, og jeg bare, så kunne jeg ikke se, for jeg så ingenting. Jeg bare, nei, han er her. Jeg bare, kan du se den noe sted? Jeg bare, er jo ingen hemninger i det hele tatt. Det er litt kjipt da, hvis det er plutselig, altså du ligger etter vipper, og så blir det ran inn på butikken. Ja, bare, jeg ser ingenting. Å, det må ikke du si. Nei, det skjer, men jeg skal rane en vippebutikk. Det er jo masse verdivipper. Ok. Nå så står jeg og hakke banan, fordi jeg skal ha det på brødskiva. Jeg synes det er sykt digg. Klokka har blitt 12:30, og jeg er megatrett. Så jeg skal se siste episoden av Friends ever. Og så skal jeg spise mat. Men i dag har vært kjempekoselig. Nå kommer Ole hjem, og han er dritings. Hei. Hvordan går det? Nei, det går fint med meg. Jeg har bitchet litt i kveld, men ellers så... Har du kamera klart for meg? Hva faen? Visste du at det kom? Jeg hørte jo det dunk, dunk, dunk i døra. Men er dette, hadde jeg tatt en annen nøkkelknepp, eller en annen nøkkel? Nei, det er en annen nøkkel. Det er ekstra nøkkelen vår. Din ligger på rommet. Ja, men det er bra, for jeg orker. Jeg får ikke til å få det på den dritten. Jeg får faen en pakke på posten 7:00 i morgen. Jeg orker ikke. Du får pakke i morgen 7:00? Ja. Hva mener du? Hun Julie sa hun hadde bestilt dette vann på dør, og så skulle hun komme i morgen 7:00, så hele kvalitet kunne kose seg med. På morgenen? Ja, så det inkluderer jo deg også.
Så noe du godt du kan kose deg med. Jeg skal ikke stå klokka 7 med. Nei, nei, du trenger ikke stå klokka 7. Du kan kose deg med det klokka 10-12. Men hva det for noe da? Jeg vet da faen jeg, det skal noen brødbakk for deg, vet da faen. Så søt hun er da. Ja, men klokka 7. Ja. Hun kunne ikke være innlevering klokka 5. Ja, men hvis det frokost. Hvorfor er du hjemme så tidlig? Fordi det utestedet her i nærmere lang kø, og jeg ble sur av en bitch, jente. Jævla bitch, ikke var bitch på byen, jævla motherfuckers! Okay. Folk må roe seg. Hun anklagde meg for at jeg prøvde å smiske meg inn på en fyr, for hvis jeg ikke smisker meg inn på han, så kommer jeg ikke inn på byen. Men jeg kan jo komme inn på byen alene, jeg trenger ikke gutter, jeg får komme meg inn på byen, for faen i satan! Men hvorfor bryr hun seg om det da? Nei, så jeg bare sa, nå må du holde et kjøpte jævla bitch! Sa du det? Ro ned på den jævla attituden, hun sa. Oi! Det er også en attitude, jenta. Jeg liker ikke sånn jenta. Power! Nei, det er bra, Ole. Nei, men når de har attitude uten grunn, ja, bare fordi jeg står og snakker med en fyr. Ja, men jeg er helt enig. Så hun er bare et voksent menneske, tenker jeg, når jeg der. Dette var en perfekt stripe. Det var nydelig. Klippet bra. Det er jeg. Du skulle få byen, eller noe? Jo, jeg ville jo egentlig det. Men så ble jeg ikke det noe av. Skal du si godnatt, da? Godnatt. Nå skal sint Ole tisse. Ja, ok, god natt. God natt, du tisser i munnen på Nelly. Nei, tull.